Men god morgen, mine venner. Jeg aner ikke hva klokka er. Sist jeg var våken, det er 2 timer siden, tipper jeg. Ja, det var for bedre minst et par timer siden. Men da filmer jeg ingenting. Jeg kan ikke stå på all sengen en gang. Skal ikke påstå at det var så mye mer å se nå heller? Jeg ser etter stjerner, og det pleier jo å være en sånn god ting. Kan du se stjerner, så er det ikke oversyet. Ja, nei. Hvis jeg er veldig, veldig positivt innstilt, så kan jeg vel ane en sky, en stjerne. Så det må være et delig skydekke her. Det må være det. Ja, ja. Morgen. Jeg har akkurat sovet på kjøkken og babler en hel bråte om problemene med YouTube. Jeg håper dere ser det. Det er uvanlig å ha med noe sånt i værbloggen. Skulle nesten hørt. Det var jo ment å være en ETV-blokk da. Men det er så viktig at du får ta det med her i værbloggen også. Det er viktig informasjon. Hørte jeg på seg. Følge. Etter at vi har sett været i... Ja. Før vi ser været i Merida, når vi putter det inn imellom, det er litt viktig. Så kommer det retrospektive serie også, da. Ikke glem den. God morgen, her og vær fra San Miguel. Ja, det er noen toger i morgentimene nå, men jeg kommer vel til å trekke vekk, tenker jeg, utover dagen. Det kommer ikke være så varmt i dag, rundt 15, kanskje 16 grader. Og nattemperaturen har sunket faktisk til 8 grader. Så det er vinter, det er det. Vinden derimot kommer til å være rolig rundt en 2 meter i sekund. Solen kan begå og legge seg i kveld, cirka 17.51. Ja, det var vel det på denne her lørdagsmorgen. Ha en riktig god dag. Hei. Ja, velkommen til en slags kaffeblogg på TV-bloggen. Ja, hva som skjer med YouTube nå, det må jo bare si at jeg skjønner veldig, veldig lite av. Det har med dette her en EUs copyright-direktiv artikkel 13 å gjøre det aller meste. Men jeg forstår ikke helt hvorfor og hvordan. Du kan si nye videoer påvirkes i veldig liten grad av det. Jeg lurer på om de allerede har blitt behandlet av den roboten som nå gjennomgår alle gamle videoer
bare gitt meg bare på kaffebloggen nesten 2000 copyright-anmerkninger. Så det også står at dette ikke en copyright-anmerkning. Prøv å forstå den logikken. Dette en copyright-anmerkning, og så står det i samme slengen at det ikke en copyright-anmerkning. Altså, det betyr ikke at videoen blir slettet, men det betyr at den usynlig inntil jeg har vært inne og sagt at jeg godtar det jeg oppfatter som å måtte bety annonsedeling. Men det er jeg nå alldeles ikke sikker på, for det er veldig, veldig uklart hva de mener når de skriver at dette er en copyright-advarsel, og så avslutter med å skrive at dette er ikke en copyright-advarsel, så har jeg problemer med å forstå hva de mener. Jeg må i hvert fall gå gjennom alt dette her, og etter hvert så jeg går gjennom det, så blir videoen et tilgjengelig. Men for å kunne bruke kanalene skikkelig, så må det være mindre enn... De hadde satt en veldig høy grense, egentlig 1000 på... Jeg vil jo mer at trodde at de hadde satt den på 100, eller kanskje i verste fall 10 Facebook. Nei, YouTube, for de er jo ganske galne ellers. Altså, 3 streiks er det jo ellers de opererer med, det er jo så lite at det er jo helt tragisk. Ja, det er allerede folk som har mistet... YouTube-profilene sine på grunn av EUs copyright-direktiv. Min gamle venn, god gamle venn Thor, er jo en av de. Og han har noe anker, men han har nå fått beskjed om at det tror de ikke går. Men han har jo aldri publisert noen ting gale han, og det er jo bare videoer som har vært godkjente i... Jeg tror ikke Thor har lastet opp noen ting på, i hvert fall på 5 år. Så hva i verden de plutselig skulle begynne å så... Vet du, han fikk slag hans, og siden det så har han ikke lastet opp noe særlig. Jeg tror ikke det er noen ting han har lastet opp. Så hva for den kanalen plutselig skulle bli så gale når de slettet, det kan du jo riktig lure på. Ole etterlyste Gustav, skal vi se... Gustav, er du her? Hva vil du si om YouTube nå? Det er hedenskap. Jeg har godt å høre deg igjen, Gustav. Det er lenge siden. Det er også tekniske problemer. Altså, jeg har bare en iPhone i operasjon nå. Og det er en veldig stor problem det. Så jeg har jo egentlig tenkt å hive meg på det og gå og kjøpe en ny iPhone. Men det er bare det at hvis det ikke går an å publisere videoer på YouTube, hva i verden skal jeg med en ny telefon? Altså, jeg ringer jo aldri. Du hører jo aldri at jeg tar opp telefonen og sier «Hei, det er Arel». Det er av og til noen som ringer til meg, og da er jeg veldig skeptisk. Skal jeg ta dette her? Men heldigvis etter hvert så står det hvem som ringer. Sånn at hvis noen ringer fra Filippinene, så er det ikke på grunn av at jeg ikke har lyst til å ta telefonen. Det er rett og slett bare på grunn av at jeg sov på det tidspunktet. Nei, vi snakkes vel igjen. Et senere tidspunkt, det er jo bare å prøve igjen. Det var noe jeg tenkte jeg skulle si, men nå har jeg glemt hva det var. Jeg kommer på ting når jeg bare... sitte og filosofere litt, men jeg har jo selvfølgelig med alle disse YouTube-problemene. Vet du, Dallas til og med ble jo hacket han. Og en av kontoene til Dallas har blitt slettet av YouTube, uten at han forstår i ingenting som helst av kaffer. For det var bare en sånn spillekanal han hadde. Vet du, Dallas er jo allsidig, det har du jo sett, han holder jo på med alle slags ting. Han er jo en ungdom, så han spiller, og en av spillekanalene hans ble bare plutselig forsvunnet. Mens den der seriøse, der han snakker om alle problemer med YouTube og sånt, den blir rett og slett hakket den. Det har han vist klart å få orden på, men nei, YouTube, det er ikke det den en gang var. Jeg lovte at de skulle være... for ytringsfrihet, at du skulle kunne få kringkastet selv, og at det var du. Så var redaktøren, du bestemte selv hva du ville sende.
YouTube, de var bare en, akkurat så televerket skal være, en innholdsformidler, altså ikke en innholdsprodusent, de bare, televerket skal bare sende, de skal bare sende, og det skal YouTube også gjøre, de skal bare formidle, de skal, ok, altså de falskjellige som driver YouTube må jo få lov å lage egne profiler, og laste opp videoer til YouTube hvis de vil, og det vet jeg at det er i hvert fall jeg som har gjort, uten at jeg skal anbefale henne, jeg vil ikke nevne navnet hennes en gang, jeg synes det var så Dallas har vist profilen. Vet du at hun har faktisk blokkert Dallas? Det er jo ganske utrolig at en sjef hos YouTube blokkerer Dallas. Ja, ja, ja. Så mye for ytringsfriheten på YouTube. Jeg har kjøpt noen sånn øl her. Sånn, jeg hørte at den økende øl var blitt så populært i Norge. Det er jo øl av den typen der, står det sånn. Selv, ja. Jeg liker ikke den økende ø. Men så fikk jeg høre at det ser at det Cruz Campo, de skulle være enda bedre enn den økende ø. Så er det noen som har lyst til å komme og prøve de? For jeg vet ikke om jeg tør drikke sånt øl, jeg. Altså sånn trappistøl, det er det det heter. Lite greie på, jeg har bare greie på god pils, jeg. Om jeg ser, den ene her, den er 4,6, det vil si den er litt svagere. Og så er den andre 5,5, det er vel omtrent sånn som San Miguel. Og så er den, nei det er den ikke, den er 5,0. Det er altså bittelitt svagere enn San Miguel. Mens den sterkeste er på 7%. Det høres ikke noe godt ut. Kanskje jeg skulle tatt og prøvd å drukke det her mens dere får se på, holdt jeg på å si. Kunne jo vært i utgangspunkt interessant. Jeg likte det der med øltesting før i tida, men så kom jo YouTube og gjorde det forbudt omtrent. Dette skal jo være 13 år for å se på YouTube, men du vet det. Det har, ikke YouTube respektert. De har sett at unger har brukt paddene og telefonene til foreldrene. De har observert at unger ser tegnefilmer. Og de har målrettet reklamen mot ungerne. Og det er så for jævlig gjort av YouTube. Altså, alle vet at du har ikke lov å målrette reklame mot barn. Spesielt ikke på et nettsted som ikke engang er tillatt for barn. Sånn at det YouTube skulle ha gjort, de skulle ha sendt en skarp advarsel til foreldrene og si at dere må installere YouTube Kids. Det er ikke lov å la barnene se på voksenversjonen av YouTube. Men det gjorde de alldeles ikke. Og det har jo da ført til dette med kopperhelvete. Kopperhelvete, ja. Hva det resulterer i det, har jeg ikke full oversikt over, men at det er negativt, det har jeg i hvert fall sett. Dallas han sier at det ikke er så gale som du først skulle tro, for han trodde jo også at det kom til å bli at de aller fleste kanalene bare ble stengde med en gang. Men han sier at det kreves faktisk rettssaker, så det er ikke så gale. Men YouTube har tendens til å være føre var. Kan jeg forstå, altså det er jo bedre føre var enn tidlig far. Men jeg kan ikke akseptere det, at YouTube bare på for godt befinnende slette en video på grunn av at de tror at den kan være produsert for barn. Altså, da det gjelder TV Rusk, det er klart at det ble produsert for barn, men det er ikke barnetv. Og i dag er ikke det for barn. I dag er det for de som var barn den gangen, og folk med TV-historisk interesse. Fortell meg en unge som har lyst til å se på TV Rusk, men jeg er sikker på at YouTube sine roboter tror at TV Rusk er for barn. Så det blir jo helt på trynet. Nei, nå begynner solen å komme opp, så kanskje jeg har jo allerede tatt et mørkt bilde fra soveromsvinduet mitt, men det var jo kålsvart. Men nei, det er litt tidlig det enda. Men jeg kan i hvert fall se om jeg kan laste ned vær ifra Ove og ifra. Det er vel også for tidlig. Og det er for tidlig til Sigurd også. Det er bare jeg som er så tidlig oppe.
Å forstå kronologien i dette her, det er det sikkert ikke så mange som gjør. Det blir litt sånn klipp og mix og lim og sånt. Nei, jeg har faktisk gjort dette opptaket aller først. For jeg hadde ikke noe annet å gjøre på. Jeg var jo fullstendig søvnløse. Jeg håper på en løsning for kaffebloggen. Jeg vet ikke hva jeg har snakket om, jeg har glemt det. Så trøtte jeg. Men altså, jeg håper på en løsning for kaffebloggen. Jeg har sendt en masse anker nå, så det kan jo gå fortere. Men i verste fall så kan det ta 2 måneder. Men det tror jeg ikke det gjør, altså. Jeg opplevde jo dette her bare for et par måneder siden. Og da tok det, var det 4 dager? Da sto det også at det kunne ta et par måneder når jeg sendte anken, men det gikk nå på 4 dager, så. Jeg får håpe på det beste og frykte det verste. Det verste er jo at YouTube går konkurs, og det er der en veldig, veldig, veldig store sjanse for. For det er så lenge at de driter seg sånn ut, så blir det annonsebegrensninger. Og YouTube kommer til å få så store begrensninger i annonsesalget sitt nå, at de, jeg forstår ikke hvordan de skal overleve. De har drevet seg helt ut, og så prøver de å gi meg og deg skylden for det. Koppa-problemet er 100% YouTube som har skapt selv. Vi er helt uskyldige, og det at vi nå skal besvare en bråte med spørsmål om koppa, det er helt på trynet, YouTube, det er helt på trynet. Og det dere holder på med, å blokkere kanaler på grunn av dette her en artikkel 13, det er helt på trynet. YouTube, dere må skjerpe dere. Altså hvis det kommer en eneste konkurrent til YouTube, og det gjør det snart, Amazon, de holder på med Amazon-tube, den starter snart. Så er det goodbye YouTube. Da går vi alle sammen over til Amazon, ikke sant? Er det noen som ikke er drittleie YouTube nå? Ja, jeg vet ikke hva som kommer nest, for dette her er jo som sagt tatt opp først, men da kommer i hvert fall noe nest. Og så vet jeg at det kommer retrospektive serier også helt på slutten. Hva var det den del var? Var det del 11? Jeg tror det. Veldig bra i alle fall. Ja, riktig god lørdag og velkommen til en værrapport fra Mérida. Et strålende vær, skyfri himmel. Det var det i går også, og det ble ganske varmt, så vi satt i mange timer på uteserveringen på Pestorejo, Los Emeritos. Eller Los Emerito, må jeg nesten si, i Abade bydelen. For S-en, den må jeg jo droppe. Vi må begynne å snakke sånn som lokalbefolkningen gjør. Men gode venn Lionel, han mobber meg av og til for å snakke mer riksspansk enn noen her i Mérida. Jeg pleier å si Mérida, og da synes han det høres helt galt ut. Mérida, må jeg si, sier han. Ja, Knut han skrev en veldig fine, gode kommentar til gårsdagens videoblogg. I dag så kommer jeg nok ikke til å få tid til å lage en videoblogg, men jeg skal nå lage en ETV-blogg, hvor jeg kan lese og besvare den kommentaren til Knut, for den var veldig bra. Du er inne på noe. Men YouTube har egentlig aldri hatt noen problemer med duplikater. Når det gjelder min retrospektive serie, så er jo ikke den engang et duplikat. Og med at det er jo oppfrisket ny kvalitet. Og ja, både i går og i dag har jeg klart å beholde hele det originale lydsporet. Så det er jo litt bra som skjer på YouTube også. Spesielt godt, må jeg si, jeg likte Knut sin kommentar, de 3 siste ordene.
Det er jeg bare veldig, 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 veldig enig i de tre siste ordene. Ja, det hadde bare vært litt varmere, så hadde det nesten vært sommer her nå, men... Jeg skal ikke klage mye ved temperaturen heller, det er tross alt desember. Ja, dere husker at jeg viste at det lå toppen på en sånn lampekuppel, vel? En av de som står på stien, da. Og ganske riktig, den er satt på plass. Nei, de er raske og effektive her. Flinke folk. Det er ikke noen sånn manjana her, nei. Her blir det gjort med en gang. Det var så fint lys på den romerske broen, og at jeg tenkte vi kunne få tatt et bilde av den herifra. Men så får gang på denne zoomen da. Der. 2050 år gamle, men med asfaltveidekke. For ikke så veldig mange år siden så var han jo fremdeles hovedinnfartsveien til Merida. Og da var det en jernbaneplanovergang her. Og så fortsatte veien oppover bakken der, rett frem, for å komme seg inn til sentrum. Gamle Sølvveien via Della Plata er det. Ja, det begynner å bli litt grønne vekster, så noen er på vei tilbake igjen. Ja, det er mange interessante ting å besvare, spørsmål å stilles, og ikke minst. Og det skal jeg gjøre på ETV-bloggen. Litt sent i dag, tror jeg. Ja, for det er at enten så skal vi ut på tur og lage videoblogg, eller så skal vi se sjakken. Jeg har ikke sett noe sjakk til enda i år. Jeg må si, jeg begynner å bli litt lei av hele Karlsson. Vi skal i hvert fall ha del 11 av den retrospektive serien vår nå. Så kos dere med den. Og ikke glem å se ETV-bloggen. Du bør tegne et abonnement, og så klikke på den varslingsbjellen, så får du varsling om neste video fra ETV-bloggen. Thank you.
For 11. gang er det en glede å ønske velkommen til et reisebrev fra Spania. I dette 11. reisebrevet må vi, i likhet med Adam og Eva, forlate paradis. Den største forskjellen på oss og Adam og Eva er at det ikke var prisen på frukt, men prisen på campingplassen som gjorde at vi måtte forlate paradis. Den kostet dobbelt så mye som for eksempel campingplassen i Guadeloupe. Så av økonomiske årsaker så ble Arel og Endre bare 4 dager i paradis. Men vi får se neste år. Plassen var flott, og den frister å komme tilbake til. I ingenmannsland mellom paradis og Via Hariosa er det en del fine graffitier, og de har vi nettopp sett. Og nå har vi kommet frem til Via Hariosa, og det er på tide å se seg om der. Denne dagen tok far oss med på tur til fornøyelsesparken Terra Mitica, som ligger rett ut forbi Benidorm. Og som fornøyelsespark så er det definitivt absolutt den beste parken jeg i hvert fall noensinne har vært i. Så hvis du er i Benidorm, eller i området rundt, ta en tur til Terra Mitica, den er helt fantastisk bra. Og ja, det er noe av det beste jeg har opplevd altså. Det er definitivt et høydepunkt på denne turen til Spania. Ooh.
got everything to do with you. I'm alive. Ja, denne fornyelsesparken får deg virkelig til å føle deg levende, så Terramitica er virkelig anbefalt. I tillegg til alle aksjonene så er det også veldig mange gode forestillinger, blant annet en gladiatorkamp som vi skal se på nå her. Den inverterte berg- og dalbanen er noe av det verste eller beste jeg har opplevd. Det er helt sinnssykt, men det var også sinnssykt bra, så prøv den. Men det er helt ubeskrivelig den følelsen du får, altså. Jeg har aldri opplevd noe bedre eller verre. Just a perfect day. Drink sangria in the park. And then later when it gets dark, we go. Just a perfect day. Feed animals in the zoo. Then later, a movie too. And then home. Oh, it's such a perfect day. Such a perfect day. You just keep me hanging on. You just keep me hanging on. Just a perfect day. Hvis den perfekte fornyelsespark har et navn, så er navnet Terramitica. Ja, det hørtes ut som en billig form for reklame, men altså, jeg er helt Terramitica-frelst. Det er helt utrolig bra å være der. Og det ligger som sagt rett ut forbi Benidorm. Benidorm er på mange måter en litt skremmende by, med skyskraper og alt det du ikke vil ha
på en sydentur. Og det er vel kanskje derfor at alle norske reiseselskaper slutter å reise på pakketurer til Benidorm. Men Benidorm, vel, den er for så vidt ok nok da. Ikke til å bo i, men til å reise på ferietur. Men de har et hotell som har store problemer. Altså, det har over 50 etasjer, og mange turister som har kommet til dette hotellet har, når de har blitt tildelt et rom over 15 etasje, nektet å overnatte der, og insistert på å få sove på en sofa eller i en stol i resepsjonen. Altså, det er en skremmende opplevelse, sier de. Så Benidorm er en by med stygge hoteller og fine strender. Jeg kunne aldri tenkt meg å bodde i Benidorm. Men Benidorm har noen veldig fine sider. De har en herlig strand, og så har de fornøyelsesparken Terramitica. Så Benidorm er en grei nok plass å reise på en ukes eller 14 dagers ferie, men ikke til å bo i. Beautiful. Sound.
Som tidligere sagt, så er det enkelte spanjoler som har et merkelig forhold til søppel. Denne dagen tok vi toget fra Via Hoyosa. Det er en smalsportig jernbane som går til Alicante. I Comunitat Valencia så snakker de et merkelig fjordsmål. Det er på en måte verre enn nynorsk. Det er i hvert fall helt uforståelig. Og på grunn av skilting på dette fjordsmålet og diverse andre omstendigheter så havner vi en plass hvor veldig få nordmenn, for ikke si noen andre enn kanskje Dagfinn Høybråten har vært. Poble Espanol. Jeg mistenker Høybråten for å ha vært her, for det at der er ingen barer her. Vi ble dømt til å være her i en hel time, gikk rundt og lette etter en bar for å fordrive denne timen, men ikke tale om, der er ingen barer i Poble Espanol. Så på dette fjordsmålet betyr vel det noe sånn som stakkars fattige espanol, eller fattige spanjor. Vi lette og lette etter en bar, men ikke engang her var det en å finne. Hvis ingen sted har et navn, er navnet Poble Espanol. Og Endre, hva synes du om dette stedet? Men om sider så klarte vi å komme oss på det rette toget på vei mot Alicante.
så var vi endelig fremme i Alicante. Den byen jo ganske kjent, spesielt for nordmenn, siden nordmenn elsker å bosette seg i nærheten av Alicante. Alicante fremstod kanskje som en slags sukkertøyparadis, men det jo det at spanjoler de har en veldig rar smak for sukkertøy. Så ikke tro at noen ting av det du ser på bildet her er godt. Det smaker egentlig jevnt over helt forferdelig, og har fine farger det så. Men rett og slett ikke noe særlig å trakte etter. Spansk sukkertøy, ikke for nordmenn. Alicante er heller ingen by som det frister å bosette seg i. Vi har en fin strand, det er greit. Men ellers, alt for mye bråk, alt for mye ståk og alt for mye turister. I tillegg så har de alt for mange kriminelle. Det beste du kan si om Alicante er litt merkelig egentlig. I rådhuset i Alicante, som ligger på litt over 2 meter over havet, står der et skilt i resepsjonen. Her starter høydemålingen i Spania, står der. Og det gjør det faktisk altså. Hvis du ser på jernbaneskilt, når det står antall meter over havet, så står det faktisk antall meter over Alicante. Så hvis du skal vite hvor høyt du er over havet i Spania, må du legge til litt over 2 meter. For det at høydemålingene viser antall meter over Alicante. Så tok vi toget tilbake til Via Horiosa. Neste dag starter vi reisen vestover, mot kjære Extremadura. Dette er slutten på reisebrev nummer 11. Hjertelig velkommen tilbake i neste utgave. Reisebrev nummer 12 kommer snart. I'm
find a place where there's so much space. And the pace back east, rustling just with these, ready to be tuned. Power up a pom-pom.
like.